tilbake igjen, og nå har jeg da strikket. Den her har fått 13 sånne rille i lengden. Jeg tenker at dette er da en herresokk. Og det som er så fint med denne her, det er at den passer jo stort sett uansett hvor stor foten er. Det som skjer, altså hvis det er veldig stor fot, da blir bare skaftet litt mindre. Ja. Så du strikker meg jo bare så langt som du vil. Så når jeg da har fått det antallet riller og den lengden som jeg vil ha, så strikker jeg bare 4 rader med rett igjen. Og så skal jeg da begynne på vrangborden, som jeg skal gjøre sånn som det her. Og da skal jeg bare fortsette med hva jeg har gjort nå når jeg tuller meg inn i pinnene her. Da bare fortsetter jeg her med. Her har jeg da to rett og to vrang på baksiden opp gjennom hele. Og da fortsetter jeg med det på den siden. Rett og vrang og vrang. Rett, rett, vrang. Strikker meg bortover. Ja, da er det to vrang. Da er det en og to rett. Og en og to vrang. Sitte og snakke samtidig, så er det ikke bare bare å holde helt tellingen hele tiden. En, to, så. En og to vrange. Sånn. Skal jeg se om jeg drar ut litt garn. Sånn. Da snur jeg den. Så skyver jeg inn igjen den pinnen. Så fortsetter jeg bare på andre siden, rett og slett, med to rett og to vrang over den rettmasken som vi har strikket litt her. For da, vi har fortsatt 20 masker på hver av nærmene her. Og da går det opp to rett, to vrang, en to rett, og en to vrang, en to, og en to vrang, en to rett, og en to vrang, og rett, og rett, og vrang, og vrang. Så fortsetter jeg bare sånn til jeg har så lang vrangbord som jeg vil ha. Så da det hjelper kanskje på å vise innenfor kameraet. Så da jobber jeg bare så langt som jeg vil ha det. Så kommer jeg straks tilbake. Sånn. Da har jeg strikket vrangborden. Så er det sånn cirka 5-6 cm. Ja. Så da skal jeg vise hvordan jeg feller av elastisk. Jeg har også, jeg har lært dette her av Girlie i Fjellrosa Design, så jeg vil linke til den videoen under denne her. Så der kan dere se originalvideoen. Men jeg synes det var så genialt, så det vil jeg da vise dere her. Så kanskje jeg skal prøve å zoome enda litt lengre inn. Ja, der kanskje. Så den første, så bare strikker jeg den rett. Som vanlig, og så strikker den nummer to også rett, så løfter bare den første maska over den nummer to, som vanlig. Dette er en ganske vanlig avfelling, men så på den vrange masken, da tar jeg tråden over, jeg har laget kast på pinnen, og så strikker jeg den skal vrang, drar den av, så løfter jeg både kastet og den første maska over den nummer to. Skal vi se om vi får det til her. Sånn. Der. Kom igjen. Dra den over. Skal vi se, så skal jeg vise en gang til. Tar og lager et kast opp på tråden. Så
strikker jeg en vrang som vanlig, drar jeg den av, og så løfter jeg da både det kastet og den første, skal vi se om vi får den med oss, over den. Så drar vi den av. Sånn. Neste, så har vi en to rette, så da får vi lave som vanlig, med bare å strikke en rett og løfte over. Så strikker vi en rett til å løfte over. Så kommer vi til en vrang igjen. Da lager jeg et kast. Så strikker jeg neste maske av vrang. Så den av. Så løfter jeg kastet. Og den første maske over. En gang til. En vrang. Så løfter jeg den over. Det er en rett maske, da løfter jeg bare den over. Sammen med nummer to rett maske. Sånn. Noen ganger har jeg også tatt annen hver bare. Her er en vrang, så da strikker jeg med kast. Jeg har også tatt annen hver, det fungerer helt fint. Så jeg synes det er greit å felle av i vrangen når jeg først har en, eller der jeg har vrangbord. Sånn, da blir det ganske elastisk. Så håper jeg at den går greit over foten. Ja, så neste en over. Det neste er også løfter bare den over. Skal jeg se, nå drar jeg litt. Der er garn. Sånn. En rang, og så løfter vi både kastet og den andre over, sånn. Og en gang til, en rang til, løfter kastet og den vanlige, sånn. Så en vanlig rett, løfter den andre maske over, en vanlig rett til, løfter maske over, går vi til rang, sikker jeg rang, løfter den range og kast over. Stikk gjerne litt sånn løst i tillegg. Det hjelper jo bare på for å få avfellingen elastisk. Så da blir den, den blir litt sånn en sånn rønkatte. Men det gjør jo ingenting det. Og det er jo viktigere at, den, at man får den over foten. Og at den da går så litt opp på leggen. Så da skal jeg dra ut den siste der, dra ut den, sånn. Så skal jeg bare fortsette ned den neste pinnen her, på akkurat samme måte. Så har vi to vrangmasker igjen, så løfter vi de to bare over, så en gang til, siste. Strikker den vrang, og løfter kastet, og den andre over, så vi er i løkka igjen. Så da klipper jeg tråden av. Da putter jeg bare fingeren inn i, og så drar jeg bare den tråden ut. Så kan jeg da sy den sammen med den første, og feste tråden ned etterpå. Sånn, så da blir det en veldig elastisk avfelling. Så da burde denne sokken her være lett å få på foten. Zoom litt ut, så jeg kan se hvordan den hele sokken er. Da starter den her på tå. Så er det rille oppover hele, til vi da har vrangborden oppe. Da har jeg vist gjennom tre deler hvordan jeg lager banansokker. Så da håper jeg at dette er til hjelp. Hvis dere har noen spørsmål eller lurer på noe, så må dere bare spørre. Så skal jeg forsøke å svare så godt som jeg kan. Så til vi ses igjen, så håper jeg dere alle sammen tar vare på dere selv. Så ses vi snart. Ha det!